Og fra kongegjesting i Tunisia til skipsbygging i Egypt med pyramider som nabo, og nå er det Thor Heyerdahls papyrusbåt Ra det er snakk om. Heyerdahl og de seks andre på Ra, alle av ulik nasjonalitet, ville gjerne vise at de en gang i tida kunne ha gått føre seg utvandring med papyrusbåter fra Afrika til det amerikanske kontinentet. Ra gikk fra Safi i Marokko den 25. mai, og Heyerdahl selv rekna med at turen skulle gå fint. Jeg anser den ikke som noe spesielt farefull. Jeg føler meg temmelig trygg på at hvis ikke ulykka er ute, så skulle det gå veldig bra. Men uværet de møtte ble for hardt for Ra, og etter bortimot 8 uker måtte mannskapet gå fra bordet, vel 540 nautiske mil fra Barbados. Om Heyerdahls teori likevel held stikk, ja, det får ekspertene knivast om.